Drømmeaften i samarbeid med Elman Elektriker. Verdens flotteste vignett, nemlig preludiet fra Holbergsuiten av Edvard Grieg, så har Trondheims-solistene under ledelse av Johannes Russen ønsket oss hjertelig velkommen til nok en drømmeaften her på Levanger. Og som dere ser, så er Marte som står her. Ja, og jeg må jo si at det jo så spennende og så fint å få lov til å stå her for andre år på rad. For jeg må jo si at det var en ganske spektakulær opplevelse i fjor. Det ikke hver dag vi har sånne arrangement i nordlige deler av Trøndelag. Så det gleder jeg meg veldig til å få være med på en gang til. Også lag med Erling Dahl junior, da, altså selveste, må jeg si. For dere, han jo godt kjent, men for dere som kanskje ikke kjenner så godt, så en av Norges fremste eksperter på klassisk musikk. Og han vært blant annet direktør for festspillene i Bergen. Så jeg synes det litt stas å få stå her langt med deg. Takk skal du ha. Ja. Jeg heter altså Erling Dahl junior, og egentlig fra Malm. Da. Men de siste 52 årene så har jeg bodd i Bergen, som dere sikkert hører. Så, vi skal ikke prate oss bort i dette, fordi at, jeg har lyst til å fortelle dere at sør i fylket, det som heter Trøndelag nå, og det er veldig flott, så ligger det også en liten vakker gruveby som heter Røros, og de har bemerket seg med et frodig og dristig kulturliv i mange år. Og det toppet seg vel kanskje skikkelig da, 1. mai 2016, da Berliner Philharmonien kom og spilte i kirka, direkte på TV i Norge og Sverige og Tyskland og mange plasser i Østen. Det var jo stor stas for å få til dette på Røros. Jeg var så heldig jeg var involvert i det.
Men det som enda bedre, det at vi har fått det nå etter den konserten. For vi har fått I stand et samarbeid mellom Berlinfilharmonien og Vinterfestspillene på Røros. Et prosjekt som vi kaller Kunstknekt. Kunstknekt var sånne som var lærlinger I gruva og skulle bli gruvmestre. Og de her kunstknektene hos oss da, det består av 5 unge strykere og 4 blåsere som får lov til å spille tilsammen 4 vekker I året sammen med toppmusikere fra Berlinfilharmonien. Til det her har vi ja, fått penger selvsagt fra Kavlis stiftelsen og fra Talent Norge og diverse. Og vi skal få møte en av de her kunstknektene her først I kveld. Han heter Eirik Haaland. Og han ble I høst utnevnt som solohornist I Trondheim Symfoniorkester. Og dere skal få høre han, dere skal få høre en senere. Og hvis dere vil høre alle sammen, så må dere ta turen selvsagt, til Røros om halvannen vekka, for da starter vinterfestspillene. Og der kunstknektene og berlinerne I samspill hele den helga. Men Eirik Haaland, han skal spille førstesatsen fra Josef Haydns hornkonsert. Sammen med Trondheimssolista. Så ta godt imot Erik. Vær så god. Thank you.
sånn at Drømmeaften har forsøkt å løfte fram ulike eminente solister som holder både nasjonalt og internasjonalt høyt nivå, men som samtidig har rotfeste I Trøndelag og I nærområdet der vi nå I dag. Og vi skal gjøre det I år også, og nå skal vi få høre to av dem, som begge fra Levanger. Og han ene da, han møtte dere I fjor, dere som var her da, han heter Ola Marius Ryan, har jobbet som operasanger nå I 11 års tid, flyttet rundt omkring, 9 ganger fortalte meg han har flyttet. Og nå han tilbake I Levanger og trives veldig godt med det. Vært rundt I Berlin, Murmansk, synger over store deler av verden. Og han skal I dag nå først synge for dere Nessun Dorma Turandot av Puccini. Så skal vi også møte Maja Schille. Hun skal synge 2 låter for dere nå. Og hun jo både levangsbygg og har flyttet hit igjen hun også. Men så herd finsk, og hun har utdanningen sin fra Sibelius Akademiets operaskole I Helsinki. Og har også synget da, rundt omkring, både på norske opera, I Chile, I Berlin. Og nå skal altså vi få høre. Ce n'était qu'un rêve.
pleure, c'est tout. Je ne t'aime pas, je ne t'aime pas, oh mon bien-aimé. Retire ta main, je ne t'aime pas, je ne t'aime pas. Chickies in my pen, they'll tell you I'm the biggest mother hen. I love them all, and all of them love me.
Because the system works, the system called reciprocity. Good to mama, mama's good to you. There's a lot of favors I'm prepared to do. You do one for mama, she'll do one for you. They say that life is tit for tat, and that's the way I live. So I deserve a lot of tat for what I gotta give. Don't you know that this hand washes that one too? When you're good to mama, mama's good to you. If you want my gravy, my ragu, spice it up for mama, she'll get hot for you. When they pass the basket, folks contribute too. You put in for mama, she'll put out for you. Are the ones the world adores. So boost me up my ladder, kid, and I'll boost you up yours. Let's all stroke together like the Princeton crew. When you're stroking mama, mama's stroking you. So what's the one conclusion I can bring this number to? When you're good to mama, mama's good to you. Drømmeaften i samarbeid med Elman Elektriker.